Ok, jeg tenkte bare innlede med et par spørsmål selv, og så er det selvfølgelig anledning for å stille spørsmål, og jeg har allerede snakket med en baki der, så han ene skeptikeren til rektor Bonner, han vil gjerne ha et par spørsmål på gang. Men jeg bare skulle tenke å starte litt med et lite par spørsmål til dere. Da, Tor Helge, startet med det. Mr. Passivhus, og nå har blitt Mr. Naturligvis. Hvordan henger det sammen? Ja, du møter deg selv i døra av og til. Det har jeg gjort før, da. Så det for så vidt ikke noe nytt, men altså jeg kommer fra, jeg jobbet jo lenge i Sintef, og det første prosjektet jeg dro i gang i når jeg begynte i Sintef etter jeg var ferdig med doktorgraden min, det het passiv klimatisering, og det var for det, da prøvde vi å få til et veldig fint bygg for Avantor med hybridventilasjon. Det ble aldri realisert. Pynten, Nils Torp arkitekter, ble jo aldri realisert. Så på mange måter så fikk vi liksom ikke avsluttet det der prosjektet sånn som vi ville. Litt av den samme som vi hatt en naturlig klimatisering. Og så kom jo egentlig den der passiv hus. Du var jo med på dette her, Stein, med huset ditt og sånn. Vi var mye i Tyskland og så på passiv hus, og så at dette funket jo. Litt annen, altså det er mange som liksom ser det, ja, det er veldig forskjellig liksom det vi driver med nå, og det med passivhus. Tar du ikke akkurat den der mekaniske ventilasjonsbiten, så er det jo veldig mye av den samme tankegangen som ligger i. Mm. Men det er liksom lagd en sånn der veldig motsetning mellom passivhus og liksom det vi har prøvd å gjøre her nå, naturligvis. For mye av det her er jo egentlig passivhus i bunn, og så har du laget litt mer avansert ventilasjonskonsept. Forskjellen, altså 22-26 da, er jo egentlig, de vil jo ikke si det, men det er et passivhus, bortsett fra naturlig ventilasjon. Så det er ikke så lang vei, og det er jo også, passivhus er jo liksom sånn, forskjellen er jo egentlig at er at du bytter ut den naturlige ventilasjons eller motsatt da, mekaniske ventilasjon med naturlig ventilasjon. Ok, du, har vi oppnådd det vi har håpet i naturligvis-prosjektet? Har vi vist at det er mulig å bygge passivt klimatiserte bygg med høye miljøytelser og høy arkitektonisk kvalitet? Ja, altså, jeg synes at på enkelte områder så har vi kanskje gått lenger enn det jeg trodde. Altså, vi har fått enda mer enn det vi skulle. Det vi skal, jeg tror vi skal være ærlige på, er jo å si at vi har ikke fått utløst det økonomiske potensialet som ligger i naturlig klimatisering. Nei, for det fremdeles like dyrt å bygge et sånt prosjekt som det å bygge et klassisk, det er det, og, tradisjonelt. Det er jo liksom svar på det, jeg skal ikke gå veldig dypt på det, men altså, svar på det er at det er veldig mange andre komponenter som gjør om et bygg blir dyrt eller billig. Så jeg tror at det liksom litt fremover er jo å prøve å få til prosjekter som da kan utnytte da potensialet til de forenkle installasjonene, altså at du har mye mindre installasjoner, burde i utgangspunktet være billigere. Men så er det noe som heter risiko som kommer inn her, som blir priset på ulike måter i byggprosjekter. Ja. Og så er det viktig også å ta vare på litt av pengene og putte dem inn i arkitektonisk kvalitet da, ikke sikkert. Ja, jeg sier ikke at det er poenget er ikke å lage billig bygg, det er bare at vi må jo prøve å utnytte, ikke sant? Litt sånn som du innleder med, at du flytter liksom pengestrømmen litt grann over igjen fra de tekniske installasjonene til varige løsninger. Er du enig, Tine? Har vi oppnådd det vi håpte på naturligvis? Er vi klare til å hive ut systemhymlinger og VVS og lage velfungerende bygg uten? Så vi er jo klare for det, men vi har jo ikke snakket med den eneste brukeren nå da. Så det er jo den risikoen som du har snakket om her som gjenstår å se. Vi liter jo mye til PhD-en til Nils, og så kan være med å understøtte andre måter å tenke på rundt måling av hva er et godt inneklima. Men i forhold til arkitektonisk kvalitet da, hvis det skal være vårt sånn hovedformål å passe på, så tror jeg vi samstemt kan si at det å være så tverrfaglig engasjert i fasaden for eksempel, er jo en gavepakke i forhold til sikre arkitektonisk kvalitet. Når vi ikke trenger å bale så mye i den himlingen, men flytte hele laget over til å se hvordan fasaden kan være aktivt med å regulere inneklima, som igjen påvirker møblering, som igjen påvirker materialvalg, så opplever jo vi at det er støtte i hele teamet for det som blir høyere, bedre integrering av alle fag og høyere kvalitet.
Du har blivit mer sån än nämnt det omtalat det som processledare mer än arkitekt här inne introducerat det i projekt som blir mer och mer tvärfagligt egentligen då. Hur ser du de rollerna ändra sig i projekten? Nej, alltså det är kanske vi som trivs i kaos då så syns att det är artigt men jag tänker att egentligen så är det bara flera bollar i luften. Mm. Och så på ett tidspunkt så är det kanske så pass många ting att tänka på att vi tränger att vara ha en egen processledarroll för att få den tidiga faseprojekteringen att vara så tätt som den må vara. Mm. För vi ska ju inte sluta tänka på andra ting. I förhåll till för exempel byutveckling och människors trivsel på alla andra nivåer och materialkvalitet och CO2 och hela packen så det betyder att du vill ju aldrig klara ett sånt löft och ett paradigmskifte i förhåll till tankesätt utan att du står inmari tätt på de andra fagen. Mm. Mm. Så jag tänker att arkitektrollen för de som syns att sånt är artigt då och hissa fram på är ju då har ju då tar ju vi den rollen med öppna armar vi. Ja. Ja. Så bra. Du Geir, chefen din som nämnde inledningsvis, han var ju väldigt begeistrad att han kom hem från Österrike och satt på 22-26 bygge och sa det här ska vi kan vi både bygga och leja ut i Nydalen. Efter 3 år med dubbel studio och massa utredningar, är du lika övervist? Fikk den sånn da? Hører du meg nå? Hold den helt opp til munnen, tror jeg. Helt opp? Sånn fikk den? Ja, ja. Ja, så det varierer litt. Det hjelper jo selvfølgelig når naboene her er rolig og sier at de er 97% sikre på at det går, så blir jo vi oppimot 97% sikre også. Men det er jo gjort veldig nøye studier både i felt og på lab og på datamaskin så og det har holdt på med i 3 år og efter 3 år så kom det plutselig en ny løsning på bordet for et par uker siden så det er klart at det er mye. Okay, okay, helt nye da, Geir. Nei, men nyere. Nyere. En videre utvikling. Ja. Men dere har det, så er det et gryteklart prosjekt nå, vet du ikke det? Ja, jeg er klar for å trykke på knappen. Nå har vi fått til ATS fra kommunen. Ja, vi er veldig klare. Ja. Og dette her prosjektet skal gjennomføres, og vi er veldig klare på å sette i gang så fort dette her nå går gjennom i rådhuset, og vi får byggetillatelse, så er vi i gang. Mm. Terje nevnte jo litt innledningsvis om hvorfor Avanto lener seg fremover og tar miljøansvar og ønsker å gå foran. Det er bra og modig gjort, synes jeg, Avanto. For det følger også litt risiko med å være først ute. Kjenner du på det? Eller dytter du alt over på rådgiveren ved siden av det her? Nei. Svarlig rådgiver. Nei, altså det er jo... Hvordan tenker dere risiko inn i prosjektet? Hvordan fordeler dere det? Det er jo en begrensning i forhold til risiko hos både rådgivere og entreprenører som ligger jo innenfor det helt normale standardverket og avtaleverket. Så, og resten av risikoen den må Avantor ta. Og det er klart at det ligger jo en risiko i det prosjektet sånn som det er i dag, men det er jo muligheter å få løst den risikoen etterpå. Vi har jo muligheter å iverksette tiltak, men vi tror ikke det skal bli nødvendig. Og det å komme noe, få avklart noe mer innenfor risikoen enn det vi har gjort innenfor de 3 årene, det tror jeg ikke er mulig å komme. Nå er det designet så langt som det er mulig å få gjort på forhånd. Mm. Og så har vi litt, vi setter av litt tid etter at bygget har kommet opp for å få testa det i praksis og flytte inn noen mennesker og sitte der litt før vi setter inn normale leietagere. Sitter her selv. Det ble deg. Kan invitere det her selskapet her, kanskje. Arnkel, hva du sier ut i det her? Kjenner du på tingene å være ansvarlig rådgiver i et såpass høyprofilert og kostbart byggeprosjekt så Nydalen vi, med så mye grenseflytting på system og teknologi og kunnskap? Ja, det er jo klart, det er ikke noe byggeprosjekt. Jeg har tapt like mye søvn over som dette prosjektet her. Og det er litt sånn, eftersom man lærer mer om noe, så vet man hvor lite man faktisk vet. Og selv de tingene vi trodde i starten ville bli enkle, har så vist seg å være komplekse. Og noen av de tingene som vi trodde var komplekse, var egentlig mye lettere å løse. Så det er liksom, man må bare gå inn i den prosessen åpent og prøve å jobbe med alle problemstillinger så reelt som man kan. Men vi kunne ikke gjort dette uten å ha en byggherre som reelt ønsker dette. Mm. Dette er såpass spesielt når
regelverk og sånt ikke passer til det så godt som det gjør. Man trenger en byggherre som kommer til å si, jeg ønsker faktisk dette her, og jeg forstår at det en risiko. Mm. Og klart det en begrensning på bruk av lokalene som litt mer enn vanlig. Mm. Og det må jo, det Avantor har hele tiden sagt, ja, dette aksepterer vi, dette aksepterer vi ikke. Ja, så en tydelig motivert utbygger. Men du har prosjektert en sikkerhetsmargin her da? Har du lagt inn noe areal til noen feite ventilasjonsstrøy hvis det skulle skje seg? Altså vi har sånn tenkt over en kopp kaffe, hvordan en nødløsning kunne se ut, en av typ hybridventilasjon, og vi vil kunne løse det innenfor arkitekturen og det bygningsmessige uten at det liksom ødela hele konseptet. Og vi har det som sitt i bakhånd, og hybridventilasjon jo mye lettere å løse, men vi kjører liksom tro mot dette konseptet. Vi skal gøtse på å få dette til å fungere. Mm. Så hvis vi må krype til nødkorset, så får vi gjøre det da, men først da. Det høres bra ut. Jeg tenkte jeg skulle ha flere spørsmål på blokka, hvis det ikke dere vil bli varme, men Guro står med mikrofonen her. Jeg må rykke den, for jeg driver og filmer. Da har vi et spørsmål der borte, ja. Vi starter der vi. Hei, det Mats Mysen fra SINTEF, Byggforsk. Jeg synes jo det her kjempespennende som forsker, og dere sier jo selv at det risiko. Det betyr at dere innser at dere går ut i litt ukjent terreng, og håper at det ser ut sånn som dere tror det ser ut, men også innstilt på at det kan være annerledes. Så det bra. Jeg har egentlig flere spørsmål. Kan jeg ta de sånn etterhvert? Ja. Vi jo på et seminar som heter Naturlig klimatisering, og jeg jo litt usikker nå på hva unaturlig klimatisering Vi har hørt om fortrengningsventilasjon, som jeg vil påpeke ganske tradisjonell, med unntak av at det brukes også til oppvarming. Vi har systemer som med gulvvarme og gulvkjøling ut fra geobrønner, og da jo litt undrende til hva som står igjen som unaturlig klimatisering. Jeg vet ikke om det et godt spørsmål å stille, men hva det egentlig som nytt her? Naturlig ventilasjon jo veldig heldig, ikke minst for det navnet. Naturlig klimatisering. Når du har fått benevnelsen naturlig ventilering, så liksom, så du på toppen allerede. Men jeg synes ikke vi skal være så dogmatiske. Det nesten ingenting her som nytt på en måte. Men det blir litt vanskelig å si termisk og vinddrevet ventilasjon hele tiden. Ja. Ja, men, vil du si noe? Vil du noen flere som vil hive seg på? Nei, altså vi egentlig fra det forrige prosjektet som jeg snakket om, det passiv klimatisering som vi kjørte, så tok vi jo liksom vi snakket om naturlig ventilasjon, selvsagt utnyttelse av termisk masse, som vi har vært snakket veldig mye om. Det nytt? Brukes det med mer konvensjonelle bygg? Ja, det gjør jo det i mer eller mindre grad. Dagslys selvsagt en parameter her som ja, det også i vannbygg, så det klart at det mye, men altså vi kunne jo kalt hele hele prosjektet for forenklet tekniske installasjoner. Ikke veldig sexy da, men det hadde kanskje beskrivet mer. Det jo det vi gjør på Montessori. Altså det jo en forenklet de tekniske installasjonene ganske radikalt. For så vidt også gjort det, ikke sant? Gjennom forklima så det gjort noe av det samme. Vi drar det litt annerledes enn det. Men jeg enig med Arne Kjell, altså det jo målet som viktig her, å få til et godt inneklima med minst mulig tekniske installasjoner med lang levetid. Så, ja. Tine ville si et par ord. Jeg vil egentlig bare si at hvis man har vært med i det prosjekteringsløpet på det bygget her, og notert hvor mange timer vi har holdt på i den fasaden med de lukene, vertikalt og horisontalt, og åpnet hvor mye og hvor lite til ulike årstider, og med lydpåkjenning og fuktbelastning, og i det hele tatt så tenker jeg at
produktutviklingsbiten som jeg så vidt var inne på. Jeg sier at vi har en spin-off på kanskje 5-10 ulike produkter, hvorav uten det low-ex-systemet så hadde vi jo ikke klart det, for vi har jo ikke varmegjenvinning, så hadde vi ikke klart kravene. Så opplevelsen sett fra innsida, selv om det kanskje sånn i store setninger, så det her bare sammensetning av mye som finnes, så totalpakken et ganske sånt grunnleggende endret tankesett i prosjekteringsteamet. Det kunne vi kanskje betone i produktutviklingsseminaret, som kanskje kommer om et års tid eller noe. For der trenger vi også litt hjelp, for det finnes ikke på hylla de der varene vi trenger for å faktisk få det innemiljøet til å bli et godt innemiljø. Det nytt. Det jo ganske radikalt, ikke enig da? At du får et 100% naturlig ventilert kontorbygg, moderne kontorbygg i Tjukkrest Oslo? Jo, når det gjelder kryssventilering... Fordi du bruker masse ulike teknologier og strategier og satt sammen i samlet pakke. Kryssventileringsløsningen som det lagt opp til, den spennende. Den absolutt naturlig, og så det andre elementer i dette som mer tradisjonelle, da, men uten å... Jeg synes det kjempespennende. Kryssventileringsbiten den mest spennende, og du kom jo inn på det, Tine, at her snakker vi ikke om Ebele 2226, her snakker vi om Østlandet 1329, og løsningene kommer etterpå. Men jeg fikk liksom ikke helt med meg de løsningene. Det gulvvarme, og så det en beregning fra Windows Master med minus 20 grader ute, og tydelig da kalras langs fasaden fra vinduesåpning i toppen, og så var det 20 grader nede ved gulv, og under, altså var 0,15 meter per sekund lufthastighet. Så det en beregning som jeg ikke kan tro på, og jeg tenker at hvis man skal gå inn i en slik løsning, så kan man ikke stole på CFD-beregninger fra en leverandør av vinduer. Der det noe rusk. Ja. Bra spørsmål, Mats. Svaret at vi stoler selvsagt på Jannik, og vi gjør det. Men vi tester den jo selvsagt. Det jo derfor vi har kjørt utrolig mye CFD-simulering. Jeg vet ikke hvor mange begynner å nærme seg. Det mellom 50 og 100. Det lett å beregne, men det fryktelig vanskelig å regne riktig. Ja, nå tar faktisk... For vi har kjørt simultane labmålinger i... hos Mikael i Trondheim. Så det tok faktisk lengre tid å kjøre CFD-simuleringen enn å kjøre nye labmålinger. Men digresjon. Vi har kjørt både, altså for å verifisere det, det egentlig to, for å ta dette veldig kort da, så har vi to løsninger. Det ene kontorlandskapløsningen, der vi løser det uten noe spesielle tiltak for hvordan vi tar inn lufta. Der styrer vi dette bare ved å kjøre veldig det som kalles tricky ventilation, som da åpner veldig små åpninger, og så blir dette varmet opp, og så har vi også noe tiltak nede ved gulvet for å gjøre det. Vi kunne presentert dette her, masse ting vi kunne presentert på dette her. Så den har vi, du kan gjerne få se de resultatene, Mats, men de har vi da verifisert gjennom CFD-simuleringen. Vi har kjørt feltmålingen på Ellingsrud skole for å teste det samme inn med reelle varierende klimatiske forhold. Vi har også kjørt masse laboratorietester i Trondheim som vi har sammenlignet med CFD-simuleringen. Så vi har absolutt ingen blind tro på CFD-simuleringen, har masse eksempler på at det må du ikke stole på i utgangspunktet, hvis du ikke har det kalibrert mot sånn som vi har gjort nå i den. Og så har vi da, ta det møterommet, uten at jeg skal dra dette veldig langt, det har vi kanskje jobbet aller mest med, hvordan vi tar ned hastigheten i en sånn klimakano, der vi tar inn lufta, forvarmeren ikke, altså helt passivt, via induksjon, det skjønner du, kanskje ikke så mange andre, og slipper inn da, og bruker da dette som en diffuserende, altså hvert hull da, meddriver seg i lufta, sånn at vi får akseptabel luft, men vi kjører også veggvarme der i de møterommene, som gir en da oppadgående plum. Så dette har vi jo da verifisert via Davis Lab-målinger og CFD på det, for å være så sikre vi kan for at dette ikke skal gi trekkproblemer. Så vi tror ikke på julenesen. Jeg tror ikke vi kunne gjort det
bara med labb eller bara med CFD. Vi hade lite vi slet med labben med att få den stora temperaturskillnaden för att få luften. Alltså vi önskade veta var den är det vid minus 20 och var den är det minus 15. Och det var svårt att få en labb som faktiskt kan leverera luft som är liksom 40 grader kallare än innetemperaturen. Så på den måten har vi kun och så tog alltid labben tog lite lång tid samlingen med CFD:n när man skulle ändra uppsätt och ändra temperaturer och luftmängder. Och så faktiskt att förstå vad sker för att få alla hastighetspiler i olika snitt och se okej okay, vad är det som orsakar det här det är inte så lätt i labb som i CFD så det på något att de stöttar upp innan det är inte utan grund att CFD blir kallt liksom colors for directors så allt ser ju jättefint ut men det första man har labben så vad visar detta är passar bra och jag måste säga jag blev faktiskt överraskad över gott CFD en stämte på till labbförsöken. Jag skrev en mastersuppgave om CFD så jag har liksom sund skepsis till CFD. CFD står då för computational fluid dynamics alltså numerisk strömningsanalys det är en väldigt sån avancerad matematisk simulering men det sa väl egentligen Jannik. Jag vet att Mats, ja, du kan säga något. Jag vet att Mats har flera spörsmål att laga sig, men det kanske är andra som har något lyst att spöra om. Så att Mats kan få grubbla lite på nästa spörsmål till. Här borta. Kan du säga ett par ord inemellan för mig så bär mikrofonen till dig? Nej, jag syns bara att det är mycket snack om naturlig ventilation och det är självklart för det är det som är kanske mest sån påfallande nytt att försöka på. Men tillbaka till det som Nils och Jarle snackade om så ändrar du egentligen upp med vad egentligen skulle varit en diskussion om inneklima och de kriterierna vi har satt för standarden av inneklima. Mm. Och vi har ju själv varit på en slags form för sån råtteförsök upp på skolan där vi testade vad är ett acceptabelt PPM-nivå. Och vi fann väl ut att över 2000 då fick vi ganska grej hodepinnen hang ju i faktiskt nästan 48 timmar. Så och också träckumfintlighet har vi testat live uppe där och tänkt att detta här var ju faktiskt ganska obehagligt. Så det hela den diskussionen runt hur vi kan vara mer ska man säga testna utföra dessa här kriterierna för vad är gott och dåligt inneklima i Norge i vilken zon i vilken funktion ska man ha på töfflar liksom är det grejt kan man ha med sjal? Det är egentligen på många måter kanske mer som core value än hur många teknologier man har satt samman. För den stora diskussionen är att få det igenom hos DBK och arbetsmiljöet till alltså alla de regler som vi samman måste vara med utföra. Och då måste vi också diskutera liksom aktivt vad är OK? Han är kalle fyren och hur är varme dama eller motsatt. Och det är då det verkligen blir en intressant diskussion om rumlighet och material och luftströmmar och dagsljus och totalpacken. Mm. Bara så att vi inte hänger oss upp för mycket i ventilationskonceptet är egentligen bara utlösande för diskomfort av träck som vi ju är driträdd för här till lands då. Mm. Tål det träck i Danmark till exempel, vi tål inte träck här på Östlandet. Det är mer robust i danskarna. Ja. Har ett spørsmål här nere? Hej. Hör du det? Ja. Kjetil Alfarnes fra Dyrvik Arkitekter. Veldig spennende seminar. Det er jo et fascinerende potensial i å redusere teknikken og dermed ressursbruken og kostnadene. Og dermed kunne gjøre ting på en enklere måte og kanskje bruke ressurser på andre ting. Og i mitt hode også kan man jo da for eksempel tillate seg i større grad å varme opp bygg hvis man kan redusere ressursbruk på andre fronter. Og det ble jo pekt på i starten her, det var en veldig fin graf med en gul linje som viste hvordan kostnadene på VVS-installasjoner hadde økt ganske bra, og Avantor hadde tidlig noen tall på hvor stor andel av de totale kostnadene de tekniske installasjonene utgjorde. Så jeg lurer på hvor lander dere i det bygget som fortsatt er på veggen bak dere der?
har dere noen dere har sikkert gjort kalkyler på det altså da tenker jeg jo altså det jo klart at når teknikken går ut så sparer man jo en masse men der jo da investert I en del andre ting andre tiltak for å kompensere for dette her ja det mulig å si noe om det? Spørsmålet vel til deg, Geir, tenker jeg? Ja. Ja, det mulig å si noe om. Sånn overordnet så jo nå, som jeg sa innledningsvis, bygget jo bærekraftig og kostnadsmessig mål. Vi har et prosjekt som, som er regningsverdig. Det vil si at noe av kostnadene her har jo gått opp. Det jo ikke vanskelig å se på det bildet som nok så selgende, at, at arkitekturen, jo, kunne jo vært rimeligere hvis man hadde bygd en kasse som var, hvor stor den var, 25 ganger 25 meter cirka, den I Østerrike. Så det jo en høyere kostnad uavhengig av all teknikk egentlig. Og elektrodelen tenker jeg den vel omtrent som på et vanlig bygg. Men VVS-delen jo betydelig lavere hvis den hadde vært... hvis det totalt da, hadde vært teknisk anlegg på 40%, så vi her kanskje på ned mot 20%. For totalt? Ja. Det stor besparelse. Ja, det stor. Altså VVS-kostnaden her jo minimal. Men jeg tror jo strengt at altså potensialet, som jeg innleder med, jeg synes kanskje det der vi ikke har fått ut helt potensialet, Det kanskje ikke så veldig rart, altså når vi så på, når vi bygde første powerhouse, så var det også dyrt. Det neste kutta vi kostnader med 5000 kroner, 4-5000 kroner per kvadrat. Altså, så det jo en lærings, altså hvordan du planlegger, hvordan du gjør hele den pakka, som gjør at du gjør det smartere neste gang. Men det et betydelig potensiale. Nå det klart, det man sier, det jo ikke, det jo veldig mye å si hvilken arkitektonisk kvalitet du har, både innvendig og utvendig, egentlig. Som også betyr veldig mye for totalprisen. Men det jo ikke nektet for å få til dette her, så går vi går og skyver på grenser på termisk inneklima og luftmengder og slikt. Og man kan ikke sammenligne disse kostnadene med et liksom... en kontormaskin som lagt for en høy persondensitet og tre skjermer per person og slikt. Man må ha litt I mente hva det man sammenligner. Og dette prosjektet har ikke bare omhandlet på en måte å få til et bygg med naturlig ventilasjon, men en generell forenkling og forståelse av klimakrav og behov. Og jeg vil nok tro at hvis man tog den tankegangen litt hardt over til et mekanisk anlegg eller et hybrid anlegg av en eller annen art, at man kunne også oppnå et ganske stor besparelse der med en tilpasset ytelse. Og jeg tror at det blir en av trendene fremover, så at vi kommer til å ha en sånn gruppe bygg som kjører litt konvensjonell, full mekanisk linje med mye muskler, og så får vi sånn en tilpasset ytelse hvor man faktisk har anlegg som ligner litt på at de nå en anlegg, men mye, mye mindre og tilpasset en redusert ytelse. Og så regner jeg med at vi har en trend som dette her, hvor man jobber med så forenklet som bare absolutt mulig. Og alle, og når vi går over her og utforsker litt nye veier, så ingen grunn til å bli dogmatisk på nytt på en måte. Vi behøver ikke skille så hardt imellom. Så det nok en del handlingsrom og valg av løsninger innenfor alle som vil passe til forskjellige lokasjoner, forskjellige brukere. Jeg har jo vist det I det bygget her også. Det jo bare nederst 5 etasjene som naturlig ventilert, og resten har jo en hybridløsning. Ja, altså... Avtrekksventilasjon og varme og vinning på den lufta. På mange måter så jo boligene her egentlig bare en avtrekks- og varmepumpeløsning på steroider, med litt bedre gulvvarmeløsning. Ikke noe veldig hokus pokus oppi boligene. Og næringsdelen I utgangspunktet en hybridventilert del... typ liksom ikke så ulik løsning for Mesterfjellet skole, for eksempel hvis man har en balansert ventilasjonsanlegg som har liksom basisytelsen, og så har man luker som luften når det liksom ekstra behov. Da tenker du, det første etasje du snakker om? Første etasje, næringsetasjen. Ja. Næringsetasjen, og så var det 4-5 etasjer med kontor som naturlig. Mm.
Tine ville si et liten spørsmål. Bare egentlig på besparelser, og vi som har vært med en del som Powerhouse og SED-prosjekter, sånn, så det jo også den kontoen med besparelser på CO2, altså klimagassutslipp, som på en måte også skal være en sånn vekt inn i det her. Og jeg tenker at hvis vi løfter oss helt på toppen igjen, da, så sitter vi og gjør disse prosjektene her fordi det skal være et, altså et miljøpotensiale i å tenke annerledes rundt hvordan vi bygger. Og det klart at når du hiver ut så mye teknikk av et bygg, hvis du ser bare bunne energi, da, altså det som går med i det jo et kjempetall. Det regnes faktisk ikke engang inn i den 50%, fordi FutureBuilt har ikke krav til teknikk i sitt regnestykke. Men alle de rørene som i utgangspunktet ikke installeres, og aggregatene som ikke kjøpes, og igjen heller ikke skal skiftes ut over et livsløpsperspektiv, vel kanskje egentlig noe av det fokuset vi må ta med når vi ser at okay, bygget er kanskje stadig PT like dyrt fordi det et pilotprosjekt også. Men hvis man klarer å få i gang en slags større trend da, hvor prosjekter som egnet for det kan rett og slett flytte fokuset sitt til mer bruk av god fasade og mindre kanaler og rør, ta ut systemhimlinger som også har en tendens til å ha emittere et inneklima og igjen generere luftskifte, så jo det, mener jeg, bare viktig igjen å få frem at vi har en overordnet målsetning utover naturlig ventilasjon og naturlig klimatisering, som umiddelbart skal kunne innfryse på hvis vi fjerner en masse elementer, fordi vi mange ganger kanskje ikke trenger det. Og det jo den lille diskusjonen som viktig å ta, og det jo ikke alle prosjekter tegner seg, og i boligen for eksempel så var det ikke fullt ut gjennomførbart, heller ikke i restaurant. Men tydelig mulig å gjennomføre på kontor. Men også på boligene er det gjort ganske betydelige forenklinger. Det jo bare en avtrekksventilasjon, og så ja. Naturlig lufting gjennom... Altså, kjøkken og bad bare. Ja, og så inntak av luft gjennom vinduer som både er automatisk styrt og kan styres manuelt. Ja. Nå var det spørsmålet fra Tore fra Standard Norge. Ja, Vil du, skal du standardisere det her? Ja, nei, det ikke noe standardisering. Jeg har skiftet arbeid, så det Foreningen for ventilasjon, kulde og energi. Ah, ja. Tore Liksom. Du hadde et spørsmål knyttet til dette med inneklima. Og det gikk på en viktig funksjon selvfølgelig til luftbehandlingsanlegg jo også å rense utluften. Hvordan har man tenkt på dette med NO2 og støv og svevepartikler løst i her? Du ser på meg, men spørsmålet skal nok til andre enden her. Ja. Ja, det klart det noe vi har diskutert ganske mye. Og det jo... Det i utgangspunktet ikke noe krav til at man filtrerer ut i luft så lenge det kommer gjennom luker eller vinduer, mens det krav til at det filtreres hvis det går gjennom mekanisk ventilasjonsanlegg. Og det klart at forurensning sier noe om hvor denne løsningen her egnet. Man kan ikke lage en løsning som dette som belager seg på vindusventilasjon, hvor som helst. Og det trekkes veldig kjapt en sammenligning til 2026. Men det jo et perfekt ingeniørbygg på 25x25x25 midt ut på en eng med ingen biler i nabolaget. Forskningen ikke helt entydig på om filtrering forbedrer fornemmelsen av luftkvalitet og om det reduserer sykdommer og slikt. Så det klart, det jo også noe som blir spennende å se her, hvordan brukere kommer til å reagere på det, og hvordan renhold blir. Det finnes jo, altså, Mats kunne holdt et eget foredrag om dette, han drev med det i sin doktorgrad, som vi for så vidt baserer oss litt grann på. Da. Det jo liksom, jeg tror tilbake i, jeg husker ikke når det var Mats, men... filtreringen tvegasverd eller noe sånt der, ikke sant? Fordi filter vil veldig fort det veldig bra i starten men det vil før eller siden avgi betydelig med forurensning også det til inneklima sånn sett så er det det som Arne Kjell sier at det ikke entydig det med filtrering på luftkvalitet og for så vidt altså et fenomen som etter hvert er tatt vekk da, når jeg drev min doktorgrad og Mats drev med, så var det et sick building syndrome var jo et uttrykk som gikk, som tatt litt liv av nå, men der var det jo også forskning som antydde at naturlig ventilerte bygg kom bedre ut på sick building syndrome
väldigt komplexa sammanhang här. Men det är i min prövoföreläsning på doktorand så var tog jag massa stora undersökelser och där kunde du se en trend att ju mer komplex klimatisering du har större var förekomsten av sickbildningssyndrom. Så och det är inte sån där liksom inte sån dogmatiskt här att det mekanisk balanserad ventilation kontra naturlig ventilation. Det är väldigt komplexa sammanhang här, men det är inte hvis du ser på forskningen där så är inte den entydig vad som är den optimala lösningen. Detta är igen så är det väldigt avhängigt av vilka utförhåll du har, alltså vilka klimatiska och förorensningsförhåll du har. Och där 22-26 har igen omgivelse. Nydalen vi har en annan omgivelse som slett ikke, altså det finns ju mye verre steder å prøve naturlig ventilasjon, men ja, det var et komplisert svar på et jævla komplisert spørsmål. Bygget skal jo stå en stund nå, og Oslo sier byluft skal jo bli like ren som enga i, på rundt 22-26 bygget, hvis vi får gjennomført noen av den politikken som er seilet opp nå da. Ja, det var stor fokus på luftkvalitet i by i hvert fall. Ja. Vill du säga något? Vi har frågor till där, men vad du vill supplera med? Ja. Varsågod, Ola. Ja, god dag. Jag heter Ola Øyen och jobbar med massivt trä. Och jag syns detta är otroligt spännande. Så tack till er som driver med det här. Det är ju flera här i salen som har drivit med samma tema i 10-15 år som jag har jobbat mycket med många många år och att det nå tar tag i detta att vi har en byggare som verkligen tror till. Att vi har folk på podiet här som har nå börjar att se till nya lösningar. Det syns jag är otroligt spännande. Och det vi inte har snackat om idag när det gäller massivträ, det är en utfordring med brand. Det där vi snackar om här är också ett gott element in i en brandstrategi. Man har faktiskt ha rökventilering, man kan lucka de zoner som måste bränna, så det syns jag är positivt. Det jag hör är att vi kommer att utfordra forskrifterna. För att hvis vi har en stor forskjell mellom levert och nettoenergi som Nils Sidheim säger så må vi göra analyser. Och det tror jag är viktigt att vi tar med oss nå det som ska ske att vi faktiskt tar med oss det att vi må förhålla oss till forskrifter. Det jag syns är moro är att nå utfordra nettopp dere någon som har jobbat ut forskrifterna utfordrar sina egna forskrifter. Det tror jag helt avgörande ska vi greja att skapa bygg med lavt energiforbruk hvor det är gott för människor att leva. Så vi har denne inneklima-doktorgraden til Nils Lassen ved siden av meg. Den er utrolig verdifull. Ta vare på den karen. Jeg lover. Har avtale. Avtale. For det han kommer med er ekstremt viktig. Takk. Var det et spørsmål? Det her var mer en appell. Jag har hört mer som en kärlighetstalet i sin ja. Vi kan väl kommentera lite på det. Jag vill bara liksom kommentera lite på det med, hvis du ser på en del av bygget, pilotbygget här, så är vi det, vi kan säga att vi är gode på bruk av trä, men jag tror att potentialet, alltså ett spørsmål som kom upp, jag tror det var Marius Nygård som kom upp med det, kunde du bygga 22-26 i massivt trä? Eller i tre. Jævlig godt spørsmål. Svaret er vel at det hadde antagelig vært veldig vanskelig. Men kunne vi bygge naturlig, altså langt på vei, sånn som vi var jo inne på det på Nydalen. Vi kunne, mitt første når vi satt i gang dette prosjektet var at nå skal vi bygge verdens mest miljøvennlige bygg i Nydalen, basert på rekved fra Aksjelva. Men uten oppvarming og kjøling og naturlig ventilasjon. Det ble ikke helt sånn, men det er absolutt en utfordring. Ikke sant? Vi baserer oss veldig mye på termisk masse. Hvordan skal du få til en termisk tyngde i, som vi på mange måter er litt avhengig av, i bruke tre i langt større grad enn det vi gjør i en del av de prosjektene? Det var to spor her da. Kan ikke jeg få komme en kort kommentar? Det kan du også. Nå begynner vi morsomt her. Det du sier er utrolig interessant, dette med termisk masse. Nå ble det sagt, vi vil helst prøve å få tak i himlingen.
Vi vil helst prøve oss å bruke et varme- og kjølesystem som tar hensyn til termisk masse, få ned basislaster, få ned spisslastene. Da begynner vi å nærme oss en energistrategi som holdbar. Og at det ikke blir tre etter bygget i Nydalen, det får så være med. La oss prøve på regjeringskvartalet. Vi først i gang. Jeg ikke trefantast, men jeg synes det utrolig spennende å bruke materialene utenfor de egenskapene de har, og ikke bare det å bygge et bygg. Så takk til Nydalen, så prøver vi oss på regjeringskvartalet. Det som viktig er vel å tenke at man skal lage en klimaoptimal konstruksjon, og enten man veger seg i retning av 100% tre, eller tenke mer hybride løsninger, kan man tenke tre i kombinasjon med tong, nettopp for å få en termisk masse, eller kan man jobbe langs et spor, som man også gjør i Nydalen, for Nydalen vi da, med annen generasjon lavkarbonbetong, som ligger 60% under konvensjonell betong i utslipp, og konkurrerer egentlig ganske bra med tre etterhvert, så er det forskjellige strategier på det her da. Ja, ja. Så viktig å holde opp de ulike løsningene. Sparke inn to ting på materialer. Det veldig viktig å rive betong og termisk masse fra hverandre. Mm. Hvis man først har betong, fordi det har vi her, vi har store spenn og vi har kulverter i bakken og sånn, så er det jo lurt å bruke betongen. Men vi må jo få i gang noe mer kreativt i forhold til å bruke leire og gjøre som i lengre sør i Europa, som ikke har den samme CO2-belastningen. Så man ikke begynner å bestille betong for å få termisk masse. Mm. Så kombinasjonen av tre- og leireprodukter, for eksempel, vil jo gjøre susen i mange sammenhenger. Vi skal bruke det på Bare for å ha en gang for alle parkert. Jeg har hatt med den gjengen her på studietyr til Østerrike for å se på leire, bruk av leire i store komplekse bygg. Tror du det er leire? Det var en jævla sær tur. Det var. Vi så på massivt tre også. Vi så på massivt tre også. Men det skal faktisk inn leire i prosjektet. Skal ikke det gøy? Jo, 18 etasjer med leire. Nei, altså de varmerørene blir jo pustet inn med leire, men jeg tenkte jeg skulle si at vi skal jo bruke dette konseptet videre hvis vi lykkes med det, altså med naturlig klimatisering, og vårt neste bygg i Nydalen, der er vi allerede og planlegger som en trekonstruksjon. Og jeg ser jo at Bokkart bruker jo mye betong i sin trekonstruksjon, så det er jo en kombinasjon der også, så vi får jo en del termisk lagring i de dekkene i boligprosjektet når byggene blir over en del etasjer. Så vi ser nok for oss naturlig klimatisering i et trebygg i det neste bygget i Nydalen. Yes, da Mats på banen igjen. Hvis jeg ser det var flere som... Veldig bra innledning til mitt spørsmål. Dere skal bruke konseptet videre hvis dere lykkes med det, og da er jeg spent på hvordan dere skal verifisere funksjonen, dette med termisk klima, bruk av kryssventilering, hvordan det fungerer over året. Kjempespennende å følge med på, og hvordan får vi fulgt med på det? Hvordan kan vi vite at her blir det evaluert på en god måte? Det er jo et veldig godt spørsmål, og litt koblet til det som kom her om myndigheten. Vi går jo og gjør ting som går litt utenfor de preaksisterte reglene. Og hele regelverket er jo litt firkantet, i hvert fall som det fremstilles. Men vi har vært i dialog med både DBK og Plan og Bygge i Oslo og Arbeidstilsynet. Og når man treffer på altså, de dyktige folka, så er de veldig nysgjerrige på dette, og Arbeidstilsynet får kjenne godt til de effektene som Nils snakket om tidligere. Og de er litt sånn, de er ganske utforskende, de, så det som er viktig for de er at man underbygger det vi gjør, og at man setter opp et testregime for hvordan man skal verifisere det. Og det vi skal da sette opp et testregime med to deler. Det ene er sånn, førstegangstesting når i byggetiden og slutten av byggetiden, hvor vi prøver å pusse av de røffeste kantene, altså styring og slike ting, og så kommer det til å være en verifisering i bruk derefter. Sannsynligvis med en form for rapportering fra brukerne, eventuelt supplert med lokale målinger av en eller annen art. Nils har jo utviklet en egen app for sånn der continuous user feedback shit. Som skal være veldig enkelt å hente inn da brukererfaringer, så de kan gi kontinuerlige brukererfaringer, og Nydalen Vy er da en av pilotprosjektene hvis ikke Nils er for rast til å ta doktorgraden sin, og Nydalen Vy er litt for tregt å bygges. Svaret er Nils egentlig på ditt spørsmål.
Det blir jo spennende å se liksom, den rapporteringen opp mot målingene. Det Nils snakker om, alestesia, jo kjempespennende. Det at vi blir utsatt for et ubehag og kan gjøre noe med det, virker veldig logisk. Men det må jo skje på et personlig nivå. Her så har man klimatisering gjennom vinduene i et kontorlandskap, og jeg klarer ikke å koble det mot at man får gjort tiltak på et individuelt nivå. Altså, også et veldig godt spørsmål, som det antagelig ikke et helt entydig svar på. Det brukerpåvirkning. Altså, hvis du ser på erfaringen, hvis vi holder vindommaster utenfor, siden det biased, så har vi jo en del brukererfaringer fra både barnehager og skole særlig, som på mange måter kan sies å ligne litt på kontorlandskap. Der du må ha kollektive avgjørelser på hvordan du skal påvirke det. For bruker, altså en av de tingene som folk veldig fornøyde med, jo at du kan gå på den der knappen og enten åpne vinduet når du føler at det litt for dårlig luft, eller lukke det hvis du føler at det for mye trekk. Men det klart, det litt av ulempen med kontorlandskap. Du må faktisk bli enig med noen om hva du skal påvirke. Og det klart, ja, innenfor en zone, altså vi zoner jo bygget der du påvirker en viss andel med et visst antall arbeidsplasser. De kollektiv kan bli enige om en eller annen sånn strategi. Men det vil jo da nødvendigvis bli noen som ikke helt fornøyd. Så det blir en demokratisk prosess, tenker jeg sånn. Og det jo kjempespennende å se hvordan det der og hvordan de påvirker, hvordan de løser akkurat den biten. Men det jo det jo også et mer generelt kontorlandskapdiskusjon. For du vil jo måtte ha kollektive løsninger i kontorlandskap i motsetning til ideelt liksom et cellekontor. Det der free seating kommer inn da. Kan man velge om vi sitter nært vinduet eller lengst mulig unna vinduet. Ja, altså du har visse adaptionskriterier nettopp, ikke sant? Jo, men det ja. Ja, en strategi. Du har jo både plassering og beklædning selvfølgelig. Ja. Kan ta oss klærne? Eller på. Spørsmålet er bakke. Ja, det var Una Mykkelbe-Salvorsen fra Asplan Viak. Jeg jobber som energi- og miljørådgiver på 100% fjernvarme til knyttet bygg. Og det jo en av de største utfordringene her, fordi hele konseptet deres jo på at man kan bruke varmepumpeteknologi. Og da mitt spørsmål til dere, hvordan jobber vi her uten at man kjører suboptimaliserte løsninger, eller da det jeg vil kalle suboptimaliserte løsninger, fordi man skal ha energiforsyning til hvert enkelt bygg, i stedet for å tenke det som den samfunnsøkonomisk lønnsomme løsningen med fjernvarme i by da. Jeg har jo tro på at fjernvarme en del av løsningen vår, men sånn som det da i dag med høytemperatursystemer, og til en viss grad mulighet for sorptiv kjøling, så er jo den et helt annet sted enn den løsningen som dere beskriver her. Da. Så vil du ha det lange eller korte svaret? Ja, det opp til deg. det er en diskusjon jeg har vært inne i veldig lenge, og jeg har prøvd å ta liv av hele fjernvarmebransjen tidligere. Det er det lange svaret. Det var det korte svaret. Vi har jo bygd Powerhouse Kjørbo. Det fjernvarmetilknytning, så vi bruker som spisslast. Med masse varmepumper. Og en varmepumpe. Så teknisk mulig, så dette er veldig enkelt å løse. Og så den store spørsmålet du stiller, er det mer ressursoptimalt å bruke fjernvarmen? Generelt samfunnsøkonomisk og økologisk og hele pakka. Det er et veldig vanskelig spørsmål, men de fleste fjernvarmeverka i Norge vil overhovedet ikke greie å konkurrere med en type løsning som vi har på Nydalen Vy. Det jo derfor vi har skrotet den 2003-løsningen fra Avantor som de har. Altså, de har jo fjernvarme og fjernkjøling der. Men for å nå de målene vi ønsker å nå her, så det ikke nærheten av ytelsen på energi, utslipp, miljø, med en optimalisert varme- og kjøleløsning. Men det jo hakk enklere å konvertere et fjernvarmeanlegg til noe mer effektivt enn å ta hus for hus.
sånn at for fremtidig løsning da. Nei, men det er jo det som er spørsmålet her, fordi at det dere løser her nå er at dere reduserer det leverte energibehovet. Ja. Og det har man ikke sjans på hvis man har fjernvarme. Det er meningen. Mm. Sånn at jeg er jo overbevist naturlig ventilasjonsprinsippperson og har veldig lyst til å få det inn og møte motstand fordi at man har fjernvarmetilknytning og man ønsker å utnytte den. Og så kommer jeg ikke videre I prosjektene hvor det gjelder da. Det ikke noe vanskelig å bygge, altså det jo ikke noe vanskelig å bygge Nydalen Vi med fjernvarme. Teknisk så det walk in the park. Det jeg jo helt enig I, men du får jo et levert energibehov som jo da veldig mye høyere enn hva du ville hatt med varmepumpeteknologi. Selvsagt, ja. Det egentlig, du svarer på spørsmålet ditt selv. Men da det utrolig mye vanskeligere den dialogen med myndighetene. Fordi dere kan da komme med gulroten at vi greier ikke nettoenergi. Men vi kjører langt ned på levert. Og for majoriteten av bygningene i byer vi fjerner med, så vil dette være en mye vanskeligere dialog. Så jeg da mer interessert I innspill til hvordan kjører med den prosessen. Altså, det ikke en nekt av det at Avantor også eier fjernvarmeselskapet I Nydalen. Letter jo prosessen her. Vi ved rammesøk ikke får en protest fra konsesjonshaver. Håper jeg. når det sagt, så jo I plan- og bygningsloven jo klart at man kan få unntaket tilknytningsplikt hvis man har dokumentert en miljømessig bedre løsning. Ulempen at det finnes ingen nasjonale retningslinjer for hvordan det skal gjøres. Og den eneste kommunen som har det, som jo Oslo, følger ikke sine egne retningslinjer hvis du søker om unntak for tilknytningsplikt. Så det er klart det er playing field, eller så spillerommet for når du miljømessig bedre, og hva må til for å klare det. Det veldig oklart, og det en prosessrisiko der. Ja, for der ligger veldig mye av den storskala konverteringen av nye byggeprosjekter, det jo det jeg sier. Sånn at dere jo da overbevist egentlig om at her må man bare kjøre full varmepumpeteknologi, og at det det som fremtiden, det jo det jeg hører da. At man kjører type Lovex-systemer og sier at det der man henter inn energibesparelsen. Mens jeg tror ikke at virkeligheten like enkel. nei, altså det er jo nesten i byprosjekter så det jo ofte den der konflikten der da, mellom lokale varmepumpesystemer og fjernvarme. Det jeg har sagt når jeg har holdt foredrag til fjernvarmebransjen jo egentlig den at yes, dere kan være med på fremtiden hvis dere adapterer til lokale, altså dere kobler til de der gamle store høytemperatursystemer som egentlig gårdslagen til lokale områder der du kjører på veldig mye lavere temperaturnivå og der du også kobler, sånn som vi gjør med kjøling, frikjøling. Hvis dere kan være med å bygge ut sånne, så har dere en fremtid. Hvis ikke, så dør dere. Hafslund jo faktisk med på det på Furuset nå. Ja, så får vi se hva de får til. Se hva de får til. Okay. Jeg ser at det blir litt rastløshet I salen, og vi har egentlig også bare 5 minutter igjen av tida. Jeg tenkte jeg skulle be dere komme med en liten sånn kommentar på slutten været. Det jo 4 viktige faggrupper, eller representanter for byggenæringen, står der. En arkitekt, en VVS-rådgiver, en entreprenør og en utbygger. Hvis dere skal adressere faggrupper dere, eller tilsvarende aktører I salen, med et viktig budskap hver, koblet til disse prosjektene, hva ville det vært? Ankel, hva vil du si til VVS-ingeniørene her? Ja, jeg vet ikke. Jeg synes ofte når man snakker om dette I VVS-bransjen, så blir det veldig dogmatisk og svart-hvitt, og jeg tror ofte VVS-rådgivere tror at det de selger rør, eller kanaler. Og når vi gjør dette her, at det ikke noe plass for en VVS-rådgiver. Men jeg mest opptatt av å ha et interessant arbeidsliv, og ha liksom harde diskusjoner og beslutninger, og måtte lære meg ting hele livet. Hvis man ønsker et interessant liv, så må man jobbe med prosjekter som dette. Var du Geir? Hva tenker du? Ja, det var faktisk litt I samme gata. Altså det jo, Terje innledde jo med hvorfor Avantor gjør dette, og med kostnader og miljøfokus og så videre. Men det klart at...
sånn personlig så det jo mye morsommere å jobbe med prosjekter som virkelig skaper noe nytt og være med å utvikle noe framfor helt standard kontorprosjekter med T-profilhimling så jo dette her personlig mye morsommere, og jeg tror nok at selskapene får mye mer gratis reklame som utbyggerselskap og vil nok appellere til at flere synes det interessant å jobbe der. Så det også sånn personlig at hvis du skal ha et interessant arbeidsliv, så må du satse på et sånt prosjekt. Men det gøyne også en viss økonomisk gevinst av det å tenke slik etter hvert, vil jeg tro. Eller så har du ikke gått inn i det. Ikke bare nysgjerrighet. Jo, altså, som jeg sa, altså, kostnader på tekniske anlegg går jo ned, og noe som jeg også ikke nevnte, det jo at det blir jo ikke noe teknisk rom her, sånn at antall kvadratmeter som en leietaker leier blir jo vesentlig mindre. Altså, her det jo et påslag på 10%, altså på tekniske anlegg. På et vanlig kontorbygg så ligger man jo rundt 30%. Det vil jo si at kontorbrukeren får jo mye mer effektive kontorarealer, og vi kan leie ut til lavere priser med kroner per kvadratmeter enn et standardprosjekt. Ja, interessant. Så Helge, har du å si til Veidekke og andre konkurrenter som sitter her? Ja, alle skal være med. Alle skal med. Men jeg er jo mest opptatt av å redde verden. Og dette har vært liksom en liten sånn sidespor i egentlig en sånn stor tankegang at vi skal altså hele byggebransjen må endre seg til å bli bærekraftig. Det er sånn her pisspreik som du har hørt siden 90-tallet. Men jeg har jo sittet i to sånne stortingsutvalg, eller departementsoppnevnte utvalg, der vi liksom har snakket om å halvere energibruken i byggebransjen. Og også nå med hele den tingen som det skrives utrolig mye om, elektromobilitet etc. Se det i sammenheng, så spiller bygget enda viktigere. Det er ikke mer overhovedet i diskusjonen nå lenger, men for det snakkes om kraftbransjen og overføringskabler som noen redd for og noen vil ha. Og det elektromobilitet som det hver eneste dag, og Elon Musk og hele pakka der. Mens bygg snakkes det, bortsett fra våre lille fore her, så snakkes det ikke om hvor bygg kommer inn i det store bildet. Det som Maria viste, ikke sant, med hvordan du kutter toppen her, det kommer til å bli helt utrolig viktig i fremtiden. Men det bare noen få sære mennesker hos NVE, overhovedet ikke på et departementsnivå. Det den neste tingen vi må begynne å se på, hvordan bygg i det totale energisystemet, og koblet mot utslipp av den bakken. Så dette har liksom vært 3 år med litt sånn der intern, artig akademisk sak, men nå det litt tilbake til å løse hele den der byggebransjeproblemet. Hvordan blir bygget inn i det lavutslippssamfunnet? Uten alt det pisspreiket som går rundt på bærekraft og sånn der fyndord og grønne bygg og sånn. Få resultater. Du da, Tine, hvorfor skal arkitekterne engasjeres i sånn type strategier for passiv klimatisering av bygg? Jeg tror vel egentlig de aller fleste arkitekter, i hvert fall de jeg har møtt, vil jo til enhver tid drømme om å ha passivt klimatiserte bygg. Rett og slett fordi da har vi mer slags estetisk kontroll. Men skrittet over til å få det til i forhold til brukerkrav og byggtekniske krav, energikrav og alt mulig, vil egentlig bare innse at da må vi over i en sånn slags form for flytsone, hvor fagene løser opp grensene seg mellom litt, og overlapper mye mer. Men det gjør man kun hvis man har et jævlig høyt dragende mål. Så hvis man setter seg ut et sånt høyt mål, så blir man rett og slett nødt til å droppe hvem som har hvilken hatt for å komme videre. Og den opplevelsen, den spiller jo tilbake til både bergeverden og et hyggeligere arbeidsliv. Det er en veldig mye mer interessant plass å være i byggenæringen. Og så må jeg jo si at i forhold til de prosjektene jeg har vært med på, som heter bare passivhus, eller bare powerhouse, eller som bare mye har dealet med den energiproblematikken, så synes jeg skrittet over i menneskelig oppførsel,
og tilbakemelding fra, fra oss som inne og utenfor de byggene, skal vi virkelig få til en sånn revolusjon i vår bransje, så vi 100% avhengige av å få folk til å trives i de byggene. Og den diskusjonen har kanskje vært litt sånn langt ut på siden. Hva syns folk om å være i sånne bygg? Og de aller fleste bor i boliger hvor vi lufter helt uten å diskutere, ikke sant? Lukke opp og igjen vinduer. Det jo ikke så innmari jævlig vanskelig å forstå at det en fin ting å gjøre. Men derfor at å få det til å bli lykkelige brukere i alle typer bygg, det liksom et jævlig langt lerret å blekke. Men jeg opplever at det prosjektet her, og det på, altså disse her som heter naturlig klimatisering, de de første jeg har fått på avfall, som kommer over i den typen mer myk teori, da, som man må få til for å få bestill, for folk skal bestille det, rett og slett, og vil ha det, og måle det til å være positivt. Da peker vi tilbake til Nils, og så tar jeg det smilehode for dette var ålreit og rødt sånn flyplass, ikke sant? Likte du sikkerhetskontrollen? Ja, nei, eller midt på treet? Så må vi lytte til det da. Men klart, hvis vi kan få de verdiene inn i det vi tenker i et stort team, i stedet for å sitte og slåss om himlingsplaner og koordinering av tekniske rom, så har vi jo frigitt masse tid til å få til lykkelige, lykkelig arkitektur. Så masse nye muligheter for arkitekterne. Også ikke minst, for å nevne det, produktutvikling. Megaboom for alle arkitekter og designere. Og så trenger vi en hel drøss med næringslivspartnere og produktutviklere. Og så kan man få til sånn grønn norsk bølge av sånn dippedukter og akustiske elementer og materialer og leir og whatnot som ikke finnes. Ja, bra, jeg tror jeg la det siste, det var siste ordet. Nå ser vi et par minutter på hver tid. Jeg skal si tusen takk til dere i panelet. Tusen takk til alle andre innlederne. Tusen takk til alle involverte i Naturligvis-prosjektet. Og alle andre fremmøtte.